jeg har vært på jobb, og jeg har ikke fått gjort noe med pakking og sånn. Kan jeg sette kamera? Shit. Hvordan går det an å bli så dum? Man skal ikke balansere kameraet sitt oppå en plante. Jeg tror det har gått fint med kamera, men planten... Hei alle sammen! Det er meg, Jenny. I dag så drar jeg til Oslo. Ja, jeg drar til Oslo i dag. Jeg reiser til Oslo med 5 andre av vennene mine. Og vi skal egentlig bare dra til Oslo og ha det gøy. Jeg enda ikke pakket helt ferdig noe som er litt sånn bekymrende. Jeg er litt bekymret. Jeg drar om 3 kvarter. Og så må jeg fylle denne her opp med fuktighetskrem. Flyet går... Nei, ok, jeg vet faktisk ikke når flyet går. Jeg har null kontroll på hva som skjer. Jeg bare vet at jeg har nødt til å dra hjemmefra 9:30. Og så kjører morfar meg til flyplassen. Ja. Jeg skal være i Oslo fra mandag til fredag. I dag er det mandag. Aldri tatt fly uten noen voksen. Dette er første gang jeg reiser alene. Jeg er på flyplassen. Hjelp! Det er bare jeg som er her nå. Og jeg når meg inn alene. Men de andre kommer snart. Det vant Anna. Meg og Anna er de eneste som har kommet. Vet du hva? I går så mastet jeg kamera på bakken. Vi fikk bilder av Maren som satt og pusset tenner. Og vi står bare her og venter. Ja. Men vi står her i alle fall bare og bare... Henger kleint. Jeg synes flyplasser er kleine fordi at folk vet ikke hva de skal gjøre, så de bare står og stirrer på hverandre. Nå er alle sammen her, og vi må sjekke inn bagasje. Jeg er veldig gredt. Prøver å fikse sånn at vi kan sjekke inn bagasje. Og få billetter. Jeg tror de måtte gjøre det på nytt igjen. De var ikke så flinke til dette. Jeg vet ikke hvilken kode det er jeg skal skrive. Hjelp igjen. Tenk om dette her er helt fint. Jeg har den beste ideen. Jeg bør ta med meg disse ballongene her, sånn at folk ikke mister meg. Og så la vi merke til at vi utførte kriminelle handlinger fordi at sekkene våre måtte gå om igjen fordi vi er kriminelle. Ellers var det bare fordi at vi var dumme og ikke klarer å ta ut ladere og Mac'er og sånne ting. We're all criminals. Sekkene våre måtte igjen en gang til fordi vi er criminals. Det er en time til flyet går. Ja. Jeg begynte å tenke, jeg bare sånn, shit, jeg har ikke kofferten min. Vannet har aldri vært så godt som nå. Jeg er i himmel. 52 kroner for gifler. 80 kroner for en brunost. Jeg har kjøpt gifler til 52 kroner. Men det er sikkert verdt det. Jeg håper det er verdt det. Det er sikkert verdt det når jeg spiser det. Jeg er så kreativ og flink til å oppdatere. Når jeg sitter på flyet, jeg skal spise giflene mine. Det skal koste 50 kroner som jeg kunne fått for 20 kroner. Jeg har null peiling på hvordan vi kommer oss fra flyplassen til der vi skal bo. Jeg har egentlig ikke kontroll på noen ting. Men det har andre, så det går bra. Vi bare er her. Vi vet ikke hva som skjer. Vi bare håper at alle andre har kontroll, fordi jeg har ikke noe kontroll selv. Men gaten vår åpner snart. Betyr det at vi kan gå inn på flyet? Sikkert. Vi tok opp polaroidkameraet mitt for å ta et bilde. Jeg håper det er bra. Oi, jeg slo kamera i hodet på Maren. Sånn som dette her er bildet. Nå skal vi gå inn på flyet. Holdt jeg for å slå deg? Ja, du bare sånn sjoopsi. Vi går feil vei. Vi har plass helt bak oss på flyet. Så tydeligvis så gikk vi ut. Si! Bra jobba! Hade Bergen! Vi er nødt til å ta på flyet. Vi sitter bak oss på flyet. Jeg sitter med Tyra og Sigrid. Men jeg har Anna på siden av, så vi kan sitte og holde hender så ingen får gå på do. Og så er det Hanna og Maren. Det eneste jeg klarer å tenke på akkurat nå, det er gifler. Og jeg tenker at jeg er skikkelig glad for at jeg brukte 52 kroner på gifler. Jeg skal spise gifler. Og det jeg ventet på siden jeg kjøpte de. Ja, det skal være gifler. Gifel. Roxy. Interessant. Spennende. Og nå lander vi i Oslo. Det er rosa lys i taket. Det er jungel. Hæ? Turbulens. Vi må filme det. Vi treffer bakken, og så må vi se om vi kvepper. Men da vil vi lukke øynene. Ok, vi har øynene igjen. Det var spennende. Vi har øynene igjen. Se! Jeg vet ikke hvor jeg skal gå nå. Vi er i Oslo. Nå må vi vente på bagasjen vår. Jeg håper jeg vet hvilken koffert det er som er min. Vi sitter og venter på bagasjen. Jeg valgte å sette meg ned på gulvet, fordi det er mye mer behagelig enn å stå og vente. Og kanskje bagasjen kommer nå. Jeg bare sitter her. Nå er jeg den eneste som sitter. Bør jeg bli bekymret? Bør jeg kanskje reise meg? Jeg har fått meg pannelugg. Det heter hakelugg. Nå må jeg sitte på gulvet i fred. Åh, det er din koffert, Sigrid. Tulla. Prank. Det er ikke din koffert. Nå må jeg reise meg. Se på dette. Som jeg sa, jeg vet ikke helt hva koffert det er som er... Jeg vet ikke helt hva koffert det er som er min. Sigrid on the floor. Hva er du? Jeg klarer ikke å reise meg. Slåsskamp. Vi har vært i Oslo et par minutter, og vi har allerede begynt å slåss. Kofferten min er rød, men jeg vet ikke hvordan ellers han ser ut. Det er litt problematisk. Er det min? Er det min? Sigrid har pakket mye mindre enn jeg har pakket. Jeg
Jeg knokk neglen min. Ok. Og neglen må på igjen nå. Så nå venter vi på, jeg tror vi venter på toget. Vi venter på toget. Jeg skal ta på meg handsker. Fordi, eller votter. Fordi jeg er iskald. Som jeg sa, så venter vi på toget. Og så tar vi toget inn til Oslo S. Det var feil tog. I dagens episode skal vi i annen en klem. Jeg må kjøpe en togbillett. Jenny, du må kjøpe billett. Nå skal vi inn på toget som går til Oslo S. Jeg har på meg votter. Jeg er skikkelig glad. Jeg har på meg votter. Vi har på oss votter. Peace! Du kan ikke se om jeg holder peace fordi jeg har på meg votter! Votter! Nå kommer toget. Tenk om jeg liksom har tatt med meg helt feil koffert. Da hadde det blitt skikkelig kaotisk. Da hadde jeg i alle fall vært kriminell. Vi sitter så lokalt at vi sitter rett med bosspannet. Nå er meg og Maren til rolla. Nå er hun vokteren og setter spannet. Nå er vi i vaktskiftet, og jeg får slappe av. Men Maren, hun er på jobb. Og det var filmen om søppelspannet. Men jeg har fortsatt på meg votter. Vi kom oss på Oslo S, så av en lang grunn så kjappet vi oss. Jeg visste ikke hvorfor, men nå er vi på et eller annet sånn wannabe bybane-greien. Jeg er veldig forvirret. Jeg vet ikke hvor vi er. Vi er på en T-bane under bakken. Jeg har noen kontroll på hvor vi er og hva vi skal. Og ja, jeg var på Oslo S. Nå er jeg på trikken med votter på. Vi har kommet oss av. Jeg vet ikke hvor vi er hen. Vi er på Tøyen med votter på. Alt for mye bråk. Men vi går i hvert fall. Tyra, vil du være med? Tyra er den smarteste. Nei, må vi opp en bakke? Jeg klarer ikke å bære den i kofferten opp en bakke. Vi klarer dette, jeg har ikke med meg så mye. Jeg har med meg klær. Og en hel boks med kokosnøttolje. Er det 2 minutter å gå herfra? Nå er det tydeligvis 2 minutter å gå til Airbnb-en. Nå må jeg dytte den her opp enda en bakke. Det går bra. Men vi skal finne Airbnb-en. Mente du at vi bodde i nærheten av et fengsel? Vi skal bo i Sexes gate. Men det står Sexes gate, Jenny. Åja, de har fjernet E-en og S-en. Jenny, du har barnevennlig video. Du må bipe det ut. Ja. Dette har vi jo skikkelig søs. Et vassbøl. Nå er vi i leiligheten. Med botter av denne gangen. Jeg bare tar og henger tingene mine opp her. Jeg legger våttene mine på hyllen. Jeg må bare se hva som er her inne. Å, det var et bad. Ta noe navnet mitt. Jeg kunne lett bodd her. Så jeg vet ikke hvordan sovesituasjonen blir, fordi... Oh my god, det er en plante. Jeg har den planten hjemme. Hva driver du med henne? Jeg fant en plante. Men ja, vi vet ikke hvordan sovesituasjonen blir enda, eller hvem som skal sove med hvem, eller hva rom jeg skal sove på. Men, jeg kan vise leiligheten hvordan den ser ut. Gi en leilighetstour. Her er inngangsdøren. Og så til høyre for inngangsdøren så er det noen greier. Rett, her er rett frem, gangen rett frem. Og inn her, så er det meg! Og så er det... Jeg bare lukker døren fordi de bråker. Her er det plante og en... Et speil. Og så her, det her kan gjøres om til en seng. Hva ser jeg? Og så opp her så er det en seng. Og her er det et vindu. Så der er det en seng, det er en sånn, jeg holder på å si huk. Hauk? Nei, det er ikke riktig opp. Og tilbake igjen med det her speilet. Så går det an å gå inn til høyre. Her er det noe skapgreier. Ja, oppe de der feilene gjør meg liksom. Der er det masse greier. Og her er det enda en sånn der... Enda en sånn der greie med et speil foran meg. Nei, ikke et speil. Et vindu. Og så er inngangsdøren igjen. Og så kan vi gå videre i gangen. Nå var vi nettopp her. Så går vi videre inn. Og så til høyre! Så er det et kjøkken! Det er et fint gult kjøkken. Med planter. Og utsikt til en eller annen hage. Og mer kjøkken på denne siden. Er dette et kjøleskap? Det er mat i kjøleskapet. Så inn her så er det et rom. Og her tror jeg Tyra skulle sove. Det er en ordentlig madrass også. Med et vindu. Og hyller. Og så på siden av rommet til Tyra så er det et bad. Oi, er det dusjen? Og så er det do, dusj, håndklær, Tyra. Og her skal vi ta masse bilder. Oh my god, det er en parfyme. Og det er en mannekropp. Den må vi ha på sånn utstilling her. Her er sånn, nå henger klær. Og så er det vaskemaskin, det er vaskemaskin! Og så ut fra badet og inn her. Her er stuen. Og det er en sånn lysekrone i taket. Med sånn fin ting, tang-tang. Og så er det en... Det er en fryser. Det er murvegg, det er sofa. Det er store vinduer, fin stol. Det er til og med peis. Og så er det en sånn koselig hylle med mange koselige ting. Som en koselig ånd. Det var hele leiligheten. Jeg kan si fra når jeg vet hvor jeg skal bo, holdt det på å si. Hvor jeg skal sove. Men jeg vet ikke helt hvordan det blir enda. Kan vi ta politiet? Vi har vært her i et par minutter, og nå hører vi allerede politiet utenfor. Er det politiet? Det kan være sykebil. Vi må ta flere sånne bilder. Det var fantastisk. Jeg har ikke god telefonen min. Vi trenger sukker! Vi skal gå, og så skal vi kjøpe sånn mat til sånn frokost. Jeg har et nett. Vi sitter ute på en regn. Med Polaroid-kam.
ingen informasjon som tullet om, sånn at du vet det. Nei, jeg så ikke det. Med polaroidkamera i tilfelle vi tar bilder. Og dette var en veldig fin, søt bakgård. Jeg skal kjøpe bananer. Vi er på Tøyen, og det er der vi bor. Med votter på. Har du votter på? Vi skulle kjapt kjøpe mat og så hjem, så vet ikke hva vi skal gjøre etter det. Men det finner vi ut da. Nå skal jeg denne ned. Takk, Anna. Vi finner ikke veien til Kiwien, så jeg tror vi skal gå på en annen butikk. De fant den! Nå må du ta seg engen butikk. Ah. Vi kom frem med votter på! Jeg har funnet ting som jeg kan kjøpe, som jeg trenger for å overleve. Altså mat, fordi jeg trenger mat for å overleve. Ja, det er mening. Nå skal vi tilbake til leiligheten. I'm excited! Jeg kjøpte en energidrikk-nam. Jeg kan prøve å vise hva jeg har kjøpt meg av mat. Jeg har kjøpt meg energidrikk, for det trenger jeg. Jeg har kjøpt meg bananer. En sånn stor yoghurt. Dette her skal liksom være frokosten min hver dag. Og så kjøpte jeg en sånn granola som jeg kan ha oppe i yoghurten. Så kjøpte jeg to kiwier. Og det var egentlig alt jeg kjøpte. Og det ble 116 kroner. Og nå må jeg sette alt på plass. Oi! Det smalte det i ansiktet mitt! Jenny, kom i hele fjeset mitt! Åh, det var godt. Nå skal vi ut igjen. Vi har bare suttet inne bittelitt. Men vi skal ut igjen fordi vi skal inn til Oslo sentrum. Med votter på! Jeg skal på XXL og kjøpe sokker fordi jeg har bare med meg ett par med sokker. Se, vi skal ta Bivon! Neida, jeg tuller. Nå har jeg kjøpt nye sokker. Og så skrev jeg inn feil kode først. Med votter på. Og så lo han av meg. Nå er vi på Karl Johan, men vi skal ikke være her så veldig lenge, tror jeg. Vi skal bare innom for å se etter noe mat. Jeg vet ikke, jeg føler ikke så mye med. Nå er vi med Stortinget her. I sted så gikk meg og Sigrid forbi folk som delte ut dette, bare for å få sånn som dette. Men så spurte de oss ikke om vi ville ha, men nå gikk vi forbi de. Vi så ikke på de en gang. Nei, vi så ikke på de en gang, vi bare gikk forbi de. For at vi skulle et sted, eller skal et sted. Og så fikk vi, og nå er jeg glad for jeg fikk det jeg ville ha. Nå er det meg og Anna som skal prøve å komme oss hjem, for at de andre skulle andre matting. For at de har kjøpt oss kebab, og siden Anna har ondt i foten, og jeg er bare sliten, og veldig sulten. Så bare drar vi to hjem nå, så kommer de andre etter hvert. Men meg og Anna vet ikke hvordan vi kommer oss hjem, men vi har funnet en bane som er nummer 5. Som går via Tøyen, og vi håper det er riktig for at vi skal ha på Tøyen. Og jeg holder på å besvive, for jeg er så sulten. Dette klarer vi. Hvis ikke går vi oss vil, og det hadde også vært litt morsomt. Men samtidig ikke akkurat nå. Greiene er at nå er jeg så sulten at jeg svetter, jeg svimmel, og jeg mistet all kraft i kroppen. Så når jeg setter meg ned, så føles det ut som jeg ikke klarer å reise meg igjen. Jeg er så sulten. Nå spiser jeg en kiwi med skall på. Det er godt. Og jeg skal snart spise kebaben min. Og vi får ikke på lyset. Lyset går ikke på. Okay. Jeg vet ikke om jeg er den eneste personen i universet som blir giret for sokker. Men jeg er ikke veldig giret, og nå skal jeg ha en sokke-unboxing. Anna har vært så flink, og hun har fyrt i peisen. Det var bra jobbet, Anna. Takk. Jeg satt og skalv for jeg var så kald. Men nå tror jeg det er på tide å åpne litt sokker. Her er det en liten flip, så jeg tenker vi bare... Det gikk ikke. Jeg tenker vi bare... River han opp! Her har vi fått den åpen. Jeg har kjøpt to pakker med tre sokker. Så jeg har 6 sokker. Par. Par med sokker. Tenk om vi bare hadde hatt 6 sokker. Aller verre at du selger en pakke med 3 sokker i hver, så har du bare. Så dette her er sokker fra Nike. Vi kjøpte de på G-Sport. Meg og Tyra har kjøpt matchene. Hun har kjøpt svart, og jeg har kjøpt hvit. Hvit? Jeg sier hvit. Det går fint, Jenny. Det var en deilig unboxing. Og nå skal vi åpne opp disse sokkene, og nå skal vi se på disse. Jeg må rive av denne også. Så sånn ser dette ser sokkene ut. Det er litt sånn tennissokker fra Nike. Skal jeg prøve de på? Skal jeg prøve de på? Jeg må jo nesten prøve de på. Så dette er mine currently sokker. Ok. Det ser ut som det var en fit. Fits like a glove. Sånn ser sokken ut på. Veldig behagelig. Jeg anbefaler de virkelig. Kanskje de var litt kort siden de går sånn at jeg kunne hatt en størrelse større, liksom. Men da blir de ikke sånn klumpete når jeg tar på med sko i alle fall. Så det går jo bra. Jeg sitter og snakker om sokkene mine, og Tyra sitter og strikker. Så det var min sokkehaul. Gjerne kom tilbake for mer hauls. Og det ringte på. Hva gjør vi nå? Må svare. Jenny, du får fikse det. Hallo? Ja. Jeg trykker på knappen. Ok, jeg kommer. Ha det. Jeg må ned, men jeg har på med nye sokker. En ny sokk. Kommer dette til å gå bra? Kommer sokken min til å bli skiten? Gikk det bra med sokken min? Hvis du rører sokken i mine andre, så vet du at jeg banker deg. Men det fungerer ikke i sted. Vi sover oppe på en hems. Det eneste vi har er en lampe. Tynne dyner. Og hver sin pute. Ja. Dette er taket. Her skal vi sove i natt. Det ser ut som at vi bare sover på planker. Her er liksom madrassen, og så
Der er sokkene mine, men jeg har nye sokker nå. Her er liksom planker oppå en planke. Det virket ikke trygt. Klokken er forresten 12:05 på natten. Kveld, jeg vet ikke. Og vi har suttet og spilt spill. Vi har snakket veldig mye. Nå skal vi sove. Se på dette fine håret her. This is my hair day. Bra hårdag i dag. Jeg skal sende denne snappen her til den Snapchat-chatten vi har med alle som er med på reisen. Det står i alle fall, tenk om det spøker. Så skal jeg skremme deg. Jeg kommer egentlig bare til å ende opp med å skremme meg selv. Sånn som jeg pleier å gjøre. Neste snap. Kanskje det eksisterer spøkelser i disse bygningene her. Send. Fantastisk. Da håper vi på at noen blir hjemsøkt i natt. Etter det klippet så gikk vi og la oss. Om du har lyst til å se flere Oslo-vlogger, så må du bare følge med videre på kanalen min. Det var sykt. Ja, ja, men... Ja, ja. Ha det bra!